Det som jeg håpet på var jo at vi kunne, ja, jeg ikke ute etter å sette noe opp mot hverandre, men at vi selv ser begrensningene og hvorfor vi får holdninger til mennesker. Det jeg opptatt av. For det et sånt en saying som jeg husker ikke hvem jeg plukket det opp fra, men en eller annen det, som sier det at undertonen er tonen. Har du hørt uttrykket? Undertonen er tonen. Og hva betyr noe sånt? Jo, hvis min undertone når jeg ute sammen med mennesker er at du er en synder, jeg er bedre enn deg, så sender vi ut et signal som slår folk, altså sånn åndelig sett. Og det gjør at vi holder folk på avstand. Det jeg opplevde skjedde noe med meg. Jeg har gått min vei her sånn. Jeg har vært en god fariser som de aller fleste andre. Jeg sier at andre er det. Nei, men altså, jeg tror vi alle har den fariseren litt i oss alle sammen. Og til denne dag så må jeg av og til noen ganger, hvis jeg for eksempel føler meg bedre enn andre, eller føler at jeg ser ned på andre, er det kjærlighet? For det står at kjærligheten tror det beste. Den tror alt, håper alt og utholder alt. Så når jeg ikke gjør det, så må jeg gå til meg selv. Og så må jeg finne ut av hvorfor er det sånn? Jo, det fordi at holdninger som vi har, det tror jeg det første Jesus tar tak i. Og det ble nevnt her i pausen også, det i forhold til dem Adam og Eva som spiste av kunnskapens tre. Så er helt klart at da slokna det indre øyet. Ikke sant? Det som vi nå har fått opp igjen, det indre øyet slokka, og så ble vi de selvbevisst. De slutta å se med de øya her sånn, som vi har inni oss, og så begynte disse øya å ta over. De så med de først, men det indre øyet var tydeligere, det indre hørselen var tydeligere, for de gikk sammen med Gud. Men når de spiste av kunnskapens tre, til godt og vondt, så slokna det indre øyet, og så tok det synlig over. Og det det 2. Korinterbrev 5:16 sier, at nå skal vi ikke lenger se hverandre etter kjødet. Det vil si at hvis jeg for eksempel med kona mi, da, vi har vært gift snart i 25 år, vært kjærester i 28 år, og det klart at hvis jeg bare så det, altså bare så feilet hennes, så ville ekteskapet vårt ha gått ganske kjapt til grunne. Og motsatt, begge veier. Men etter hvert, kjærligheten den ser noe mer enn våre feil og våre overtredelser. Og derfor så står det at kjærligheten dekker over en mengde synder. Hva betyr noe sånt? Kjærligheten, Bibelen sier at Gud er kjærlighet. Og da snakker jeg om agapekjærligheten. Jeg snakker ikke om sånn der klapp meg på ryggen kjærlighet. Ikke sant? Love meg her og love meg der. Nei, jeg snakker om guddommelig natur. Gud er kjærlighet. Gud er agape. Gud er ubetinget kjærlighet. Han sier det blant annet, om du er troløs, så er jeg trofast. Det er jo, i den nye pakt, så er det tufta på at det er Jesus som har inngått en pakt med oss. På vegne, altså Gud og Jesus har inngått en pakt på vegne av oss menneskene. Jesus som menneske og Gud som Gud. Menneske og Gud inngikk en pakt på korset, blodet rant, og så er det en evig pakt som ingen kan bryte. I den gamle pakt, når Moses fikk loven, så var det Moses og folket som inngikk en pakt med Gud. Da var Moses representant for menneskene, og så var Gud Gud. Ikke sant? Og så klarte ikke menneskene å holde kravene fra Gud, og da kommer offringene. Da måtte de begynne å drepe blod, eller ikke drepe blod, men drepe dyr, og tappe blod, og offre det for Gud. For noen måtte betale for det her. Tror vi at vår bekjennelse kan betale for våre synder? Nei, men man tenker at det er det som løser ut forsoningen. Ja, men da bevitner det om at man ikke har forstått den gamle pakt. For hvis man hadde forstått den gamle pakt, da hadde de det faktisk bedre i den gamle pakt enn vi har i den nye pakt.
Men Bibelen sier at den gamle pakt er skyggebilder på de kommende goder. For i den gamle pakt, hvis man studerer den, så vil man se at det var ikke folka selv som sonet overfor Gud. Det var ypperste presten som gjorde det. Det var presten som gjorde det. Hva er dette forbildet for? Jo, det er forbildet på at nå er Jesus vår ypperste prest. Det er han som går i forbønn for oss. Han er en soning for våre synder. Og offret, ja, men det har jo han til veiebrakt. Han har jo ordnet med offret. En gang for alle har han for all evighet. Vi må bare lese det her så sterkt. Hebreerbrevet 10. Hvis du er klar for å ta en lykkelig salto her, så altså hvis du er litt deprimert en dag, les Hebreerbrevet 10. Og så leser du det litt sakte. Vi skal ikke ta hele Hebreerbrevet, men jeg skal... Her, hva skjedde her da? Oh, ja. Jeg hadde bretta bibelen min, så det var noen blader som var borte. Hebreerbrevet 10. Det sier også det som jeg sa at i vers 1. For loven er bare en skygge, eller har en skygge, av de kommende goder, og ikke selve tingenes egen skikkelse. Og kan aldri med de samme offrene som de stadig offrer år etter år, gjøre den fullkomne som bærer dem fram. For ville de ikke da sluttet med å bære offrene fram? Altså hvis de ble fullkomne. For de som da hadde del i den tjenesten som en gang var renset, ville da ikke lenger ha synd på samvittigheten, eller bevissthet om synd. Så her sier han at den synsbevisstheten kom tilbake i den gamle pakt. Men husk på det, når ypperstepresten på Yom Kippur en gang i året tok med seg blodet av forsoningsdyret og gikk inn til Gud og bekjente syndene på vegne av folket. Hva med det da? Har du ikke lest det da? Plutselig så begynner vi å ta yppersteprestens jobb i den nye pakt. Det er jo uhørt. Hvem er det vi tror vi er? Nei, det er Jesus som er ypperstepresten. Og i den gamle pakt så var det ypperstepresten som bekjente syndene på vegne av folket. Og problemet i den gamle pakt var at for ypperstepresten var et menneske. Jesus var også et menneske. I sin ferd var han funnet som et menneske. Ikke sant? Han ga avkall på sin gudestilling og kunne ikke bruke det når han gikk her på jorda. Han måtte være salva med en hellig ånd, akkurat som vi har fått en hellig ånd. Men i den gamle pakt så var ypperstepresten et vanlig menneske som måtte innvi seg, som måtte betale prisen, alt jeg har på å si. Han måtte rense seg, han måtte gjøre alt rett. Kleda skulle være perfekte, skulle ikke være noen flekker. Han måtte ha lin på innsiden. Alle undertøyet måtte være lin, som et bilde på rettferdigheten. Og du vet, det er masse symbolikk her som vi ikke har tid til å komme inn på. Men du vet at når ypperstepresten da legger hendene sine på syndebukken, når han skulle sone for 3,5 millioner menneskers synder, ikke sant? Så hvordan skulle han klare det på vegne av alle sammen? Det er jo noe gudgitt over det. Men da la han hendene sine på en geitebukk. De tok to geitebukker. Den ene geitebukken skulle jo tjene som et offer, og den andre som syndebukk. Jesus er alt sammen på korset. Så han la hendene sine på geitebukken på panna her sånn, i det han bekjente alle folkets synder. Så det var ypperstepresten som gjorde det. De andre, de sto bare og håpet på at Gud ville godta offeret når han kom inn i det aller helligste. Kommer ypperstepresten ut igjen da, så jublet folket. Og da hadde de med syns, holdt jeg på å si, ikke synsbevissthet, men da var de fri helt til neste år. Så var det noen offringer innimellom ellers sammen. Dette var den store soningsoffret. Og den andre bukken, eller den som hadde fått synden overført på panna, geitebukken, han ble sendt ut i ødemarken for å dø. Jesus, når han dør, han føres til dødsriket. Og jeg gruer meg for den dåpen jeg skal døpes med, sier han. Det er ikke vanndåpen jeg snakker om der, for det skjedde jo før i Jordan med Johannes. Så han snakker om en dåp, han skal dykkes ned i jordens lavere deler, kan også se at det står. Så dåpen der betyr at Jesus for ned i dødsriket, var der i 3 dager og 3 netter. Det er bildet på syndebukken som blir ført ut i ødemarken for å dø.
Men Jesus var jo alle disse offrene, så han var også slaktofferet som ble slakta, og det måtte være lyteløst. Ikke sant? Han ble en synder for vår skyld, ble sendt ut i ødemarken, men så var han også det rene lammet som var uten synd. Dette er forbildet for oss i den tida vi lever i nå. Så de som på en måte fortsatt og hevder at hvis du ikke bekjenner din synd overfor Gud, de har ikke lest godt nok, påstår jeg. Jeg kan møte hvem som helst og ta en fight på det. Og det har jeg gjort i 15 år, siden jeg begynte å forkynne disse tingene her. Sånn. Jeg har vært frelst i 25 år, jeg har vokst opp med religion siden jeg er 50 år. Jeg har vokst opp med religion og forlot troen da jeg var 15 år. Men troen var her inne, den var bare kapsla inn. Det lå et lokk av fordømmelse oppe på hjertet mitt, som gjorde at jeg mistet bekjennelsen på Jesus. Jeg mistet bekjennelsen. Jeg tørte ikke å bekjenne meg som en kristen da. Fordi fordømmelseslokket ble lagt opp på hjertet mitt. Men Jesus visste at her inne var det tro. Så det er det jeg oppfordrer dere til som kristne i hverdagen. Det er å leite litt etter troa til folk. Fjerne fordømmelsen som ligger oppe på hjertet. For hjertet er rettferdig, og da bekjenner vi med vår munn, sier Rombrevet. Mens hvis hjertet er rettferdig, men fordømmelseslokket ligger oppå, så kommer det ingen bekjennelse. Så noe av vår oppgave er det å løse folk fra deres synder, som sitter mest i sinnet, men selvsagt, hvis man ikke er rettferdig i hjertet, så må troens lydighet bli skapt. Og det sier Paulus skjer ved evangeliet. Og ikke evangeliet til Matteus, Markus, Lukas og Johannes, nei, det er evangeliet Paulus forkynte. Hva var forskjellen på det? Det har vi tatt en hel modul på før. Jo, forskjellen var at Paulus satt kun igjen med troen på Jesus Kristus alene. Hver den som bekjenner Jesus skal bli frelst. Ikke bli døpt. Det er fint å bli døpt. Jeg døper jo folk, så man må ikke tro at jeg ikke sier at vi ikke skal bli døpt. Men det står om en annen dåp også. Det å bli døpt, det å bli omskjært, handler om å vi dør fra den gamle, og så får vi en ny natur. Det gamle er borte, se alt er blitt nytt. Det urene er skjært vekk. Det er bildet på omskjærelse. Nå er vi i hjertet omskjært, med en omskjærelse som er gjort ved ånden. Ikke ved menneskehender. Så alle disse bildene, forbildene, hvis man ikke forstår de tingene, så vil man gå seg bort. Så i den gamle pakt, jeg påstår mange levde bedre under den gamle pakt, enn som kristne i den nye pakt. Og da er det noe som er feil. Da er det et eller annet med lyssendinga. Jesus sa, dere er verdens lys. Hvis lyssendinga uteblir, så kan ikke folk vite hvor de vet ikke hvor du skal gå hen. Deg vil jeg i hvert fall ikke gå til, tenker mange. Ikke sant? Jeg holdt meg langt unna kristne, som bare drev og pekte finger, som var ute etter å peke på hva som var feil, i stedet for å leite etter troen. Så saken er at lyssendinga må på plass, og da må vi snart til 2. Korinterbrev, men jeg vil lese litt til i Hebreerbrevet. Vi hopper inn og leser fra vers 5. Derfor, i det han kommer inn i verden, sier han, offer og gaver vil du ikke ha, men et legeme har du forberedt for meg. Da snakker han om Jesu legeme, ikke sant? Det rene lammet. Brennoffer og syndoffer hadde du ikke behag i. Men det brukte din gamle pakt. Da var det syndoffer, og da var det brennoffer. Da sa jeg, se jeg kommer, i bokrullen er det skrevet om meg for å gjøre din vilje, Gud. Først sier han, offer og gave og brennoffer og syndoffer vil du ikke ha. Og du hadde heller ikke behag i dem. Det som altså etter loven blir båret fram. Deretter sa han, se jeg kommer for å gjøre din vilje, Gud. Han siterer til Jesus. Ikke som jeg vil, men som du vil, sa Jesus i Getsemane. Rett før han skulle offres. Han tar bort det første, altså loven, så han kan innsette det andre, Jesu offer. Og nå kommer vi snart til offringen av Jesus. Vers 10. Ved denne viljen, altså offret av Jesus, er vi blitt helliget ved offringen av Jesu Kristi legeme, en gang for alle. Altså, hvor vanskelig skal vi gjøre det?
Det problemet det at vi synes dette for enkelt. Vi synes dette det for godt til å være sant. Ved troen på Jesus, så vi blitt helliget ved offringen av Jesu Kristi legeme en gang for alle. Og da snakker Hebreerbrevet om vår ånd. Ikke sant? Du født på ny, du har fått, din ånd forløst, den hellige ånd har flyttet inn i din ånd, din sjel har blitt hukket opp med din ånd. Nå ser Gud deg, hvem du i ånden. Han ser deg, hvem du i den nye skapningen. Mens djevelens eneste måten han kan holde en kristen tilbake på, det å få sinnet vårt tilbake i det gamle. Paulus sier, hvem har forhekset dere? Dere som begynte i ånden, vil dere nå fullføre i? Ja, og hvor kjødet? Kjødet jo min menneskelige side. Det jo hvem jeg her nede. Jeg sønn av mamma og pappa, liksom. Og så når min identitet der, da blir det smått og dårlig. Og jeg får ikke til, og jeg sånn og sånn, eller jeg kjempeflink. Alt feil. Det handler ikke om hvem vi i det menneskelige. Vi som troende må litt høyere enn barnestadiet. Og Hebreerbrevet i kapittel 5, som snakker om etter tiden, burde dere alle være lærere, sier han der. Sånn. Det har vi ikke tid til å gå til. Og gjennom bruk så har vi oppøvd sansene våre, sier Hebreerbrevet i kapittel 5 og etter hvert utover 6 der, til å skille ut godt og vondt. Og da vil vi tilbake Adam og Eva igjen. Det å skille ut godt og vondt, det jo å skille ut kunnskapens tre, egenrettferdigheten fra livets tre, som hvem jeg i Kristus. Det å øve opp sansene, og det skjer gjennom bruk. Det vil si, vi begynner å leve som kristne, som barn. Og 1. Johannes 1, eller som vi leser, sa 2. 1. Johannes 2, 1, eller 2, 2, så står det, jeg taler til dere barn, fordi dere tilgitt. Så hvis det er barnelærdom. Ikke sant? Som veldig mange, de vokser her og 50 år kristen, og så de fortsatt. Barnelærdommen at jeg tilgitt. Når man forstått at man tilgitt, så kan man vokse opp til ungdom, og da har man seier over den onde. Da har ikke den onde noen makt over deg. Og hvordan, det jo det folk har, de har problemer med den onde. Både med fristelser, med fordømmelse, med skam og med skyld, fordi man aldri har fått inn barnelærdommen. Man har hoppet bukk over at man tilgitt, og så, når man vokser opp, så blir man barn hele livet. Altså, man et åndelig barn resten av livet. Har du sett en 70 år gammel baby? Det ikke noe vakkert syn, det, altså. Og heller ikke 30 år gammel baby. Du vet, en baby, det noe unormalt når ikke den vokser opp og har seier over djevelen. Hva vil det si av seier over djevelen? Jo, det å ikke ta imot disse pilene som kommer. Og hvorfor tar vi ikke mot pilene? Fordi vi har frelsens hjelm. Og hvorfor treffer ikke pilene hjertet vårt? Fordi vi har rettferdighetens brynje. Den sitter her. Så kommer den anklagelse og sier bare, bling! Den treffer ikke. Og hvorfor har vi den troens skjold? Jo, det har vi fordi at alt i Guds rike fungerer ved tro. Så det vil si at når troens skjold ytterst, de hadde en sånn skjoldbærer i romerne, vet du. Og det var en mye større skjold enn sånn lite skjold vi så på søndagsskolen. Nei, troens skjold, det var en sånn kjempeskjold som romerne hadde. De hadde egne skjoldbærere, faktisk. Så egentlig bare huke seg litt ned sånn. Hvem skal anklage oss i Paulus i Rombrevet 8? Det ingen som kan anklage oss. Det bare du som kan anklage deg ved å ikke forstå forsoningen. Da kommer pilene. Når vi driver og rører ved Moseloven, som vi ikke skal røre ved, det som å ta på det fjellet, da kommer pilene fra Satan. Det det beste han vet, hvis de kan binde kristne opp til loven. Men nå har vi fått en ny lov, som man sier, ja, men hvis de fjerner loven, hva skal vi da ha? Hva er rettesnora? Jo, rettesnora da? Jo, det livets åndslov. Det kjærlighetens lov. Det Kristi lov. Jeg har en høyere lov i den nye pakt. For de som absolutt vil ha lov og evangelium. Lov og evangelium i den henseende, de sier at Moses og Jesus samme. Vi må ha begge deler.
Nei, nå Moses død. Profetene, en gamle pakt, borte. Loven og profetene hadde sin tid inntil Johannes. Men du vet, etter at Jesus kom, så det bare han. Bare Jesus. Og da har vi fått en indre lov, kjærlighetens lov, Kristi lov. Paulus sier at jeg jøde for jøde, og så jeg greker for greker. Og så jeg lovløs for den lovløse, sier han. I alle dager, Paulus, du lovløs? Så legger han til, men jeg har Kristi lov. Og hva Kristi lov? Jo, det at nå har naturen flyttet inn. Nå har ånden flyttet inn. Det vil si at hvis jeg gjør noe som går utover min natur som kristen, så vil jeg merke her inne at her det noe gærent. Vi kristne, eller vi ikke bare kristne, men mennesker, kjempeflinke til å lure seg selv. Vi flinkest til å lure oss selv. Men innerst inne så vet vi hva som rett. Og vet vi hva som rett, så vet vi også hva som galt. Men før så drev vi å skilte mellom rett og galt. Dette rett, det galt? Det rett, det galt? Men når du ser livets ånds lov, du ser livets tre, kjærligheten, så vet du alltid hva som rett. Du vet alltid hva du skal velge hvis du kjenner til kjærligheten, hvis du kjenner til hva kjærligheten Jo, kjærligheten tålmodig. Kjærligheten trofast. Kjærligheten gjør ikke noe usømmelig. Og da må vi vurdere. Når jeg i India, så det usømmelig. Du vet, jeg hadde jo hatt med team til India, da hadde vi med damene i Norge, de soler seg i bikini. Da det usømmelig å gjøre i India. Da sier jeg at da må dere, her må dere ha på dere t-skjorter og, ja, og så videre. Sånn. Og mange lo av det og syntes jeg var teit. Ja, men det må det. Så var det jeg som ikke respekterte det. Og det tok 5 minutter, så var det 50 indre rundt da. Og da ble jeg nervøs. Så det er klart at da det usømmelig der, men ikke i Norge. Norge helt greit å gå i bikini. I India, i hvert fall der vi var, så var det var helt bom, altså. Du i Bahrain eller i de landene der, sånn, så det sømmelig å dekke seg, til og med gå med skuldrene bare. Ja, men jeg fra Norge, jeg går med skuldrene bare. Ok, da vil du få problemer. Og det ikke kjærlighet. Du med på det? Så dette her, det ikke svart-hvitt. Nei, nettopp. Kjærligheten ikke så svart-hvitt. Kjærligheten tar hensyn til din neste. Og din tro kan være kjempestor i forhold til hva du spiser, hva du drikker, hva du ikke spiser og hva du ikke drikker. Men la din tro ha den for deg selv, sier Paulus i Romerbrevet 13. Ja, så alltid tar vi hensyn til de som rundt oss. Og kjærligheten, det vår indre natur, det vår lov. Paulus sier at jeg en lovløs for den lovløse, for å vinne den lovløse. Altså, når Paulus var sammen med de lovløse, så tenkte de at Paulus også en lovløs. Ikke sant? Men han visste hvor grensen gikk her inne. Og hvis vi lytter til vårt indre, hvis vi lytter til kjærligheten, så vil vi alltid vite hva som rett. Du vet når du har tatt feil. Du kjente, det her var ikke godt. Vel, da vet du hva som rett. Da kan du bare gjøre om på det. Jeg synes det ganske grei skuring. Men hvis man hele tiden må forholde seg til smak ikke, ta ikke, rør ikke, lover om høytider og hva det står for noe, så blir det blir religiøst, det blir vanskelig. Og så holder vi mennesker på avstand. Vi skal ikke gjøre det vanskelig for mennesker. Vi skal faktisk hjelpe mennesker ut av dem synsbevissthet ved å vise dem at Jesus har tilgitt dem. Jesus har tatt hele straffen for dem. Og du kan faktisk si til mennesker når du blir invitert, kan si at ja, men Jesus har tilgitt deg. Jammen. Nei, det ikke noe jammen. Johannes, misjonsbefaling, sier at vi skal, holdt jeg på å si, tilsi folks syndens forlatelse, eller så fastholder vi syndene deres. Så du kan være en nøkkel i folks liv. Ved enten å på en måte bekrefte troen. Har de ikke troen? Det ikke noe tro her inne? De totalt hedninger? Eller de totalt ateister? Vel, da vet du hva du skal gjøre. Rombrevet 1 og Rombrevet 16 sier
at nådens evangelium, det evangeliet som Paulus forkynte, da må man først finne ut hva det er da, og ikke dra inn noen kulturelle greier med all stafasje, så forkynner du det, så blir troens lydighet skapt. Så sier Rombrevet 10:17 at troen kommer av det du hører. Og da, men det er bare å si et eller annet da. Nei, hørelsen kommer av ja, som er Kristi ord, kan man også. Det er forskjellige oversettelser. Så Kristi ord, for Guds ord er så mangt. Men Kristi levende ord er det som produserer tro. Så tro, alt fungerer ved tro. Så troen, den vil vi at folk skal få. Jeg var på en tur, jeg nevnte det vel siste gang her også. Jeg har akkurat vært en tur i Spania sammen med noen, ja, det er ikke pent å kalle dem hedninger, for det høres så fælt ut i dag. Da ser man sånne gærne folk. Dette er veldig ålreite folk. Men hedning betyr ikke jøde. Folkeslagene, altså det er alle andre enn jøde var hedninger. Så det er vanlige folk som ikke tror. Og det er veldig gøy da å merke at de kommer til deg i stedet for at du skyver dem fra deg. Og jeg husker på morgenen når vi skulle dra, så var det var noen som ikke visste hvem jeg var. De visste ikke hva jeg drev med. Så jeg sitter og prater med en gutt der på morgenen. Og så spør jeg han om hva han driver med sånn og sånn. Og jeg holdt opp og så intervjuer han, for jeg er interessert i mennesker. Jeg lytter å finne litt ut om han. Og det er klart, da kommer jo spørsmålet tilbake ganske kjapt. Ja, hva er det du driver med? Så sier jeg, nei, jeg jobber som pastor. Og liksom du bare hører det knaker. For da går rullgardina hans opp. Og da vet jeg, da må jeg bruke en 2-3 dager på å rive ned de tankebygningene igjen. Skjønner du? For da har han gjort seg på en mening at da må han bli prektig. Og da så, det viste seg når vi drev og spilte, for jeg gikk jo på lag med han, og så banna han litt, og så, ja, unnskyld, unnskyld. Og vi synes det er sterkt da, at folk, ja, det er slapp av, sier jeg. Bare slapp av, sier jeg. Vær der selv. Jeg er jo ikke ute etter at han skal skjerpe seg. Akkurat som det gjør meg noen ting om han banner. Ja, jeg håper du forstår meg. Jeg sier ikke at man skal banne. Man forklarer alt. Neida. Men saken er at vi henger oss opp i sånne ting. I stedet for å gjøre sånn at det faktisk... Ta et annet eksempel. Når Jesus sier at vi er verdens lys, og så er vi jordens salt. Det er også blitt vridd på. Hvertfall spesielt det med saltet. Ja, vi må gå i tog imot synd. Ikke sant? Og så tenker man at for at vi har den gamle forestillingen om at saltet forhindrer forråtnelse. Ikke sant? Ja, det er den tanken man ofte har. Saltet forhindrer forråtnelse. Men nå har vi kjøleskap, så det går ganske bra det. Saltet, tenk heller sånn. Når vi er jordens salt, så tror jeg det handler om å få fram den gode smaken. I kjøttet. Eller i maten. Hvis du ikke har salt i maten, så smaker det sånn platt. Og det står at hedningene tramper på det. De vil ikke ha det. Ja, men hva skal jeg gjøre for at de vil ha det da? Jeg må bare forstå forsoningen. Jeg må forstå at du er tilgitt. Det er barnelærdommen. Og så begynner vi å vokse. Du må forstå at du er helliget. Og så er det snakk om å lære seg å vandre i ånden, for du er i ånden hele tiden, skjønner du? Sier Rombrevet 8. Dere er i ånden 24 timer i døgnet. Men så da skal vi også vandre i orden. Hvordan skal vi overvinne kjøttet og kjødet? Jo, ved å vandre i ånden. Da må vi forstå hva kjærlighet er, og så lever vi etter kjærligheten. Og da vandrer vi i ånden, og da skal vi ikke fullføre kjødets lyst. Så hele hemmeligheten til Satan er å få folk til å være synsopptatte, for da blir de aldri kvitt begjæret og lyster og laster. Noen har blitt veldig flinke til å holde det i sjakk, da. Ikke sant? Men saken er at hvis trykket blir stort nok, så vil du sprekke. På et eller annet vis. Du skal skjerpe deg. Nå skal jeg bli tålmodig, liksom. Ja. Det er bare å... Du er litt sent ute, og så sitter du i bilen, og så er det en traktor foran deg, ikke sant? Og så går det bra. Og så, plutselig så er det to biler foran deg som kjører 10 km under fartsgrensa. Så kjenner du liksom det begynner å koke litt. Eller har ikke du det sånn? Så det er egentlig bare får du litt trykk på deg. Så vil det tyte. Så hemmeligheten er å vandre i ånden. Og ikke ta seg sammen og telle til 10. Nei, hele hemmeligheten er å
forstå hvem du er i Kristus, forstå hvem du er i ham, og så dyrke det. Og det er det jeg mener, jeg synes jeg ser det overalt. Løft blikket mot det som er der oppe. Dere er jo døde, men jeg lever jo. Men i Guds øyne så er jeg død. Altså hva da? Jo, kjødet og mitt menneskelige jeg. Men i ånden, i det sjeleske, så er jeg hellig, feilfri og ulastelig. Hvordan skal vi ellers tolke det vi akkurat leste? Ved denne viljen er vi blitt helliget ved offringen av Jesu Kristi legeme, en gang for alle. Og så hopper vi, eller vi kan lese vers 11 også, vi er i Hebreerbrevet 10:11. Og hver prest så daglig gjør tjeneste, og snakker om den gamle pakt igjen, og bærer mange ganger fram de samme offrene som aldri kan ta bort synder. Men etter at han hadde båret fram et evig offer for synder, så satte denne presten seg ved Guds høyre hånd, og det var jo uhørt at en prest kunne sette seg. Har du sett bilder av den gamle pakts telt, hellige og så videre? Det var ikke en eneste stol der. Det var ikke meningen at presten skulle sette seg, hverken i det hellige eller i det aller helligste. I hvert fall ikke i det aller helligste. Det var helt uhørt. Det er bilder på at de ble aldri ferdig. Det var eget strev. Men nå har denne presten satt seg. Det er vår hvile. Når vi nå er satt med han i de himmelske steder, så betyr det at soningen er forbi. Vi er tilgitt ved hans vilje, ved denne viljen, en gang for alle. Vers 13. Fra da av venter han, inntil alle hans fiender har blitt lagt som en skammel under hans føtter. Og så kommer det du kan ta salto på, vet du. For ved ett offer har han for all evighet gjort dem fullkomne som blir helliget. Og så står det men der kan det likevel stå, og den hellige ånd vitner også om dette for oss. Så den hellige ånd, han skal være med å vitne i ditt hjerte. Han skal hjelpe deg å løfte denne sannheten fram. Men så har man gjort den hellige ånd til en feilfinner. Man har gjort den hellige ånd til vår aktor i stedet for vår advokat. Men alle som har studert litt gresk vet at parakletos, som er det ordet for den hellige ånd her, vår hjelper, han er en forsvarsadvokat og ikke en aktor. Djevelen og loven, uten sammenligning sånn sett, men djevelen bruker den gamle pakts lov. Det er mer korrekt å si, ikke sant? For loven er Guds gode, fullkomne vilje. Men den er på utsida. Så djevelen bruker den når vi går utenfor oss selv og ikke ser inn i hvem vi er i Kristus. Da bruker han den og anklager oss. Urettmessig, men vi tillater han å skyte piler mot oss. Vi tillater Satan å anklage oss. Hvem skal anklage Guds utvalgte? Det er jo Kristus som er død. Det er han som har satt seg. Og vi, ved troen på han, er gjort fullkomne, hellig en gang for alle. For ved ett offer har han for all evighet. Bare mediter på det, du, en ukes tid. Eller et halvt års tid, enda bedre. For ved ett offer har han for all evighet gjort dem fullkomne som blir helliget. Og her kommer vi inn på at vi er helliget i ånd og sjel. Og helliggjørelsen, den lever hele tiden. Det er jo Kristus i meg. Et bilde på det. Jeg følger litt med på tida her. Vi skal gå litt til, 10 minutter. Helliggjørelsen, det står i 1. Korinterbrev, så står det at Kristus er vår helliggjørelse. Vi tror at det er vi som skal helliggjøre oss selv. Det blir samme som å si at det er tre som står der og bare ser pen ut. Driver og skjærer av seg greiene selv. Nei, det er Kristus som driver med det. Og jo, men jeg skulle ønske at du kunne tatt bort den fristelsen eller den plagen. Ja, det er fordi at djevelen har blåst opp den. Men Gud bryr seg ikke om det. Han tar det han synes er viktigst. Det første jeg merket han tok bort hos meg, vet du hva det var? Det var holdninger til andre mennesker. Og så måtte jeg slite med det jeg synes var så fælt selv. Nei, de holdningene, når jeg merket at det forandret seg imot folk som levde verre enn meg da, og styggere enn meg, og levde i mer synder og så videre og sånn, de på en måte hadde jeg holdninger imot. Jeg sa det jo ikke.
men jeg utsondret deg, for det står at vi Kristi brev, kjent og lest av alle. Men det kan også være en dødens duft. Og hva dødens duft? Jo, det når loven har fått blandet seg inn i nåden. Da blir det en dødens duft. Det virker, loven virker fram død. Loven produserer død. Loven har gitt oss for å vise oss at vi syndere. Og da utsondrer jeg det til mennesker, så jeg merker at den forsvant. Og det tok litt tid for meg å rette opp det der bildet som jeg da hadde sagt. Jeg jobber som pastor, og da gikk jo rullegardina ned til denne gutten her sånn. En 2-3 dager sleit jeg med han. Han holdt seg på avstand. Selv om jeg sa at ja, men bare slapp av. Etter hvert så skjønte han at jeg trodde ikke at jeg var noe bedre enn han. Og jeg fikk også forklart det, at det handler ikke om meg, det handler om Jesus Kristus. Det handler om han er mitt liv. Hvis jeg tror at jeg er mitt liv, vel, da må jeg ta meg sammen. Da skal jeg være et godt forbilde. Men det er Jesus som er et godt forbilde. Og når jeg ser meg i han, så kan jeg bli et godt forbilde for andre. Gjerne det. Men du vet, det handler om helliggjørelsen som folk er så opptatt av. Den starter når du slutter å leve og vandre, holdt jeg på å si, vandre i kjøttet. Når du vandrer i ånden, det er å se på Jesus, det er å omvende seg fra seg selv og sin egen tilkortkommenhet, sine egne synder, og gjerne det også, får blikket over på han, så raser synden av. Men det er, jeg vet at det er en ny tanke for noen, og det er vanskelig å bytte ut den tanken, for det vi har kjørt opp et spor i huet, på at for å bli kvitt synd, så må du bekjenne synd. Men så står det så lite om det. Det står masse om, det er at vi skal feste blikket på han. Når syndene henger seg fast, så skal du se på Jesus mens du løper, står det. Men det vi gjør når vi synder, det er at vi setter oss ned og begynner å gruble. Og begynner og særlig hvis vi har gjort samme synd veldig mange ganger, og vi har bekjent dette til Jesus igjen og igjen, og så finner vi ut at vi begynner å grue oss etter den 10. gangen. I hvert fall etter den 20. gangen, da, hvis du har gått på samme smell 20 ganger. Hvor mange ganger skal vi tilgi? 7 ganger, sa han. Nei, eller 7 ganger 70, sa Jesus. Det er uendelig. Altså, vi kan komme til han igjen og igjen og igjen med frimodighet. Men jeg mister frimodigheten, jeg. Når jeg levde etter det gamle systemet etter 4-5 ganger. Og jeg liksom går til Gud og lover bot og bedring. Og så går det ikke. Og så blir presset. Og så går det bra en stund. Og så blir trykket for stort. Presset blir for stort i trafikken. Og så faller man i utålmodighet. Er det så stor synd da? Det er ikke noe stor synd, men det var forskjell på stor og liten synd. Rombrevet 2 forteller oss det. Det er ikke forskjell på religiøse synder, fæle synder og pene synder. Det er bare vi som har skapt de skillene der sånn. For Gud så er synd synd. Det hjelper ikke om du har 99,9% rettferdighet. Nei, du manglet 0,1, og da nådde du ikke fram. Hvis ikke deres rettferdighet langt overgår fariserne og de skriftlærde, så kommer dere aldri inn i himmelens rike, sa Jesus. Da sikter han til deres loviske rettferdighet. Jødene, fariserne, de kom kanskje til 90%, da, mens disiplene var fiskere og litt sånn uhøvla folk, kom kanskje til 60%, og så det er jo helt umulig, Jesus. Ja, for menneske så er det umulig. Men noen prøver på det. Men for menneske så er det umulig. Men for Gud er alt mulig. For Jesus er vår rettferdighet. Det er ikke min rettferdighet det handler om, det handler om hans rettferdighet. Det handler om å se bort fra deg selv. For med en gang vi prøver å rettferdiggjøre oss selv ved våre handlinger, så faller vi igjennom. Nei, det får blikket bort fra oss selv. Får blikket over på han. Det er sann omvendelse. Du omvender deg fra deg selv ved at du får blikket bort fra din egen tilkortkommenhet eller godhet. Og så får du blikket over på han som er fullkommen og god. Så står det at du skal bli salig hvis du fortsetter å gjøre det. Det som skuer inn i loven, eller frihetens fullkomne lov. Og fortsette med det. Hva er det å skue inn i frihetens fullkomne lov? Det er å skue inn i Jesu ansikt. Det er å skue inn i hans rettferdighet. Det er å skue inn i guddommelig kjærlighet, guddommelig natur. Så skal sinnet ditt fornyes. Og så blir du salig. Den hellige ånd vitner om dette. Han er din advokat, ikke din aktor.
Han står for dine rettigheter. Den hellige ånd vittner om dette for oss. Hva da? Jo, at du er for alltid gjort fullkommen. Og i vers 10 sa at du er en gang for alle helliget. Ja, du er helliget i ånd og sjel, og kroppen din er også utgangspunktet renset, sier Bibelen. Dere er jo rene. Dere er alt rene. Dere er renset. Og da sier også Tessalonikerbrevet, så sier at det, må deres ånd, sjel og kropp bli bevart ulastelig. Så i Guds øyne så har han har drept synderen, som gjør at kroppen din også er ren, vet du? For du er et tempel for den hellige ånd. Så vi blir lurt tilbake ved fortryllelse eller forhekselse ved loven til å tro at vi ikke er så bra som det vi egentlig er. Ja, men er det så bra du da? Ja, i Kristus. Ikke det mennesket, der er jo ingen bra. Det er ingen som kan rose seg, står det. Alle har vi veket av. Men i Kristus så er vi hellige og feilfri og ulastelige. Det er dette som liksom rokker i huet vårt. Og hvis du fortsetter prekene her sånn, så står det: dette er pakten jeg vil opprette med dem etter de dager, og da har han snakket om gamle pakt. Etter de dager så skal jeg legge lovene i hjertet, og i deres sinn vil jeg skrive dem. Og vers 17, Hebreerbrevet 10:17. Og deres synder og deres lovbrudd skal jeg aldri minnes mer. Fantastisk. Vi tror ikke på det, skjønner du. Det er bare det som er problemet. Og deres synder og deres lovbrudd skal jeg aldri minnes mer. Ja, men det er bare de syndene du har bekjent, der. Synger de bakhud på de som leser det verset. Men da har du hoppet over det som allerede har stått foran her. En gang for alle. For hvis du en gang for alle er helliget, hvis du en gang for alle er gjort fullkommen, kan vi da falle tilbake? Vel, det står, skal jeg vise deg også det etter hvert her. Deres synder og deres lovbrudd skal aldri minnes mer. Der det er tilgivelse for disse, eller forlatelse, behøver vi ikke lenger en offer for synd. Derfor har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen med Jesu blod. Derfor er jo en oppsummering av noe han allerede har forklart. Det er derfor vi har frimodighet. Og Bibelen sier også i 1. Johannes 4, så sier han at fullkomne kjærligheten, den driver frykten ut, for frykten regner med straff. Så frykten for straff, når den forsvinner. Og hvordan forsvinner den? Jo, ved å forstå forsoningen. Det å studere den gamle pakt i lys av ny pakt, og gjerne motsatt også, så man forstår at dette er forbildet på det som skulle komme. Jesus er vår ypperste prest. Og så hvis du spoler litt videre, nå skal jeg forklare hvorfor folk sliter. Hvis du hopper ned til, kan godt ta vers, og så sier han vers 21, at vi har en ypperste prest over Guds hus, og at vi kommer nær med sannferdig hjerte i troens fulle visshet, og så videre sånn. Vers 23, la oss uten vakle holde fast ved bekjennelsen av vårt håp, for han som ga løftet er trofast, han gir seg ikke, og la oss se til hverandre og, ja, med gode gjerninger, og så videre sånn. Og så hopper vi ned i vers 26. Det er her målvarpen må røykes ut av sin hule. For de aller fleste skjønner har en indre terrorist til den blir skutt. En indre terrorist, det er den anklageren som sitter i beinmargen vår. Den anklageren som anklager oss foran Gud dag og natt. Det er loven som Adam fikk inn i beinmargen. Synd og dødens lov, den er vi kjøpt fri fra. Den er vi frelst ifra. Men allikevel så driver vi og lever etter loven. Kunnskapens tre, godt og vondt. Jeg tror ikke vi rekker et tur med å ta en pause, og så skal vi i gang med Hebreerbrevet 10:26 etterpå. Vi tar en pause, vi.